Vi har Budobar 2011. Vi er 21 jenter fra Sandvika, Asker, Bleiker og Nesbru. Og vi har valgt konseptet vårt fordi vi er litt inspirert av en utrolig kul kjede som vi finner i USA og i Frankrike og ellers andre store steder i verden. Vi har to låter. Det ene er laget av Mikkel Kristian. Vi har to kule låter. Den ene er laget av Mikkel Kristiansen, og den andre er laget av Tage. Hør! Ja, da må dere bli med inn i bussen, da. Det vi synes er litt kult da, med bussen vår, er at vi har et tre. Det er det første. Fordi Buddha er jo på en måte fra litt sånn varmere strøk. Og at vi har en kul tapet. Skinnsetene våre er ekstremt komfortable. Og så har vi, hvis dere kommer her, så har vi en ganske stor bar med miksebord og egentlig veldig, veldig kule lys. Og i tillegg til de 24 registrerte setene våre, så har vi en kjempestor lounge med en veldig stor TV. Tapeten, den valgte vi mest på grunn av fargene, gull og brunt, som det går igjen i hele bussen. Og igjen, det er litt orientalsk, da. Pleier folk å stjele trær? Ja, ja. Men hvordan har russetiden vært til nå? Og den har vært over alle forventninger. Jeg er skikkelig, skikkelig, skikkelig fornøyd. Jeg har hatt det kjempegøy. Hva har vært det beste? Tryvann. Hvorfor det? Fordi det var mye bra artister, og mye liv, og det skjedde noe hele tiden. Og det var bare det var kjempegøy, rett og slett. Jeg tror ikke jeg hadde klart to uker til, for eksempel. Det hadde blitt alt for mye.